Går an å bare ta dempe volumet litt, jeg har litt problemer sånn her oppe i dag. Inni mitt hode, der jobber tømmermenner. Jeg savner frokken og går her uten penger. Jeg går og tenker på hun som hjemme venter. Der sitter Borgil, og hun skal ha forklaring. Hvor har jeg sovet i natt? Han kan ikke huske noe. Hvor har jeg gjort av min frokk? Hva skal han si til? Aller først må jeg bare si gratulerer med 100 år. 100 år hvor jeg har fått være med i 50 omtrent, tror jeg. Og som skeidgutt så har vi snakket litt om hva som har gjort at jeg har blitt en skeidgutt, og det selvfølgelig først og fremst fordi jeg oppvokst på Torshov. Er du oppvokst på Torshov, så har du skeid i hjertet. Og det har jeg til jeg dør. Uansett om vi skulle spille i bedriftsserien etter hvert, så kommer det være skeid i mitt hjerte. Mange skuffende venner som har gått til andre klubber, jeg skal ikke nevne navn, men hvis jeg skal komme noen historier, så kan jeg fortelle litt om Skeid og Køppen, for Vålerenga har jo aldri nesten, eller meg i hvert fall, veldig respekt for Skeid i Køpp. Og det sjeldent man greide å slå Skeid i Køppen, selv om man har gjort det i senere år. Men det var en gang, husker jeg, hvor, det er mange år siden, hvor Skeid spilte mot Vålerenga på Bislett, og Skeid vant. Jeg tror Vålerenga ledet 1-0, men jeg tror vi vant 2-0. Husker ikke årstall og sånn. Men det var en veldig morsom tid, for det, den gangen så hadde jo da Vålerenga-patriotene stedet i Torgata som sitt favorittsted. Og det var en kompis av meg som drev, så jeg tenkte at nå skal jeg ta den der jævla vildgjengen. Og Apeberget pleier alltid å komme dit ned etterpå, så jeg bestemte meg for at nå skal jeg dra ned før dem, og det gjorde jeg. Så jeg satt i barn på stedet med skeidgenser, og så hadde jeg hengt opp skeidvimperen i samme ølglas oppe. Og så hadde jeg krittet rundt stolen min, barkrakken, når hele det der viftlandet kom inn. Og det glemmer jeg aldri, når de kom inn på hula sisen det var den gangen, og ser jeg sitte der i skeidgenser, og med skeidvimperen hengende over ut meg. Da fikk jeg noen blikk, og gutta kom bare bort meg og sa, Jørgen, dette er det bare du i hele verden som kan gjøre. Det gjorde jeg den gangen, og det var veldig gøy. Og jeg har også gjort andre hys mot apene, og det var også en gang var en kamp mellom Skeid og Vålerenga for mange, mange år siden. Og så var jeg så heldig at jeg kjente mye brandfolk, og jeg kjente blant annet folk på Sagene brandstasjon. Og det benyttet jeg meg den gangen når Skeid skulle møte Vålerenga. For da var det nemlig sånn at det begynte å komme noen sånne folk fra Vålerenga som flyttet inn på Torshov, og det var jo... Det var greit nok at de flytter inn, men når de henger ut en vimpel med viff eller et flagg utenfor vinduet sitt, når Skeid skal møte Vålerenga på Torshov, det gjør du ikke. Så da fikk jeg faktisk gutta på Sagene brandvesen til å komme med stigebilen, kjøre opp stigen og ta ned det flagget som hang i Torshovgata og kaster i søppelkassa. Så det er jeg veldig stolt av. Men som sagt da, Skeid, det er klubben i mitt hjerte, har alltid vært det. Jeg er ikke den flinkeste til å gå på kamper, og jeg er ikke den flinkeste til å stå på malt, men er du født og oppvokst på Torshov som jeg er, så er det bare en plikt å være skeidgutt, og du skal ha det her. Hadde Oslofolk hatt klubben i sitt hjerte, så hadde det vært mye mer mennesker også på Åsen. Men uansett, gratulerer så mye med 100-årsdagen, og, eller 100-årsjubileet, og jeg håper nå at vi ses på kamper. Det grønne jeg drakk, jeg var så kvikk før et svart natt. Men så ble det natt, da kom han husker ikke. Hvor har jeg sovet i natt? Han kan ikke huske noe. Hvor har jeg gjort av min frakk?